der det originale huset var funnet. Og det var funnet i 1981 av en lokal bonde, som egentlig hadde bare lyst til å sette poteter her. Den ble ferdig bygget i 1995. Og året etterpå så kom stormen Frode til Lofoten. Og blåste hardt på langsiden av huset, tok mest i deler av taket og slengte den ned på parkeringsplassen. Aber im Blick in der Zeit zahlte man inzwischen 200-300 Schafe für ein Glas. Glas war teurer als Gold. Es war ein Prestige-Symbol. Boy.